Hei alle sammen, velkommen til en ny Pokémon-video. I dag så tenkte jeg ta turen ned til Tøyen for å se om det er Pikachu-spån der, eller hva er det som spåner på Tøyeplassen, eller like ved Munch-museet. Så det får være med å se og finne ut hva det egentlig spåner opp der. Så la oss egentlig bare dra. Jeg kom meg til nærmere Tøyen, og jeg tenkte å begynne med å ta en gym. Dette her er en Arcane is 1655. Ja, det er egentlig bare en oppi her. Så da tenkte jeg at jeg tar og egentlig bruker... skal vi se. Trykker vi på Combat Power. Ja, vi bruker den der, og så tar vi den Snorlaxen, tenker jeg, på slutten der. Så hopper vi inn, 1, 2 og der. Nå er jeg litt spent på det her. Nå har jeg ikke lyd på spillet på mobilen, men det er en Dragonite mot en Arcane i 1655. Som mange vet så er min i da 2517. Jeg tror den ene er kanskje død, sånn jeg må revives. Fordi jeg har en som er nærmere 3000. Så la oss bare ta og bruke vår spesialangrep som jeg gjorde da. Den bruker en Bulldoze, det var det det heter. Det gjorde ikke så veldig mye skade, men litt, det gjorde den. Der var han for nede, og det er deilig. Tenkte jeg nå å ta og putte inn min Snorlax, tenker jeg. Fordi, hvorfor ikke? La oss bare putte den inn, og så må vi gå og heale litt da. Fordi jeg tror den er død, den ene Dragonite min. Og det var den. Da var begge healt opp. Nå skal vi ta og kjøre videre. Jeg tenkte å kjøre via Tøyeparken, og så ser vi hva som skjer rundt Munch-museet. Skal vi se. Så la oss bare kjøre forbi her vi. Der spåner jo opp en Drowzee. 498. Der! Det er veldig mørkt der, men lyset kom etter hvert da. Jeg tror jeg egentlig kjørte midt i en vei egentlig. Jeg tror vi skal kjøre her, for det andre er jo en sånn der, skal vi si, ikke motorvei da, men hva jeg sier, eller er det her? Nå ble jeg usikker. Er det her fortau? Nei, det er litt sånn forskjellig, tror jeg. Jeg ser det i hvert fall er en Venonat her, etter et sted. Det er også en, ja, nok en gang en Drowzee da. Men. Jeg er litt spent da, hva som egentlig er ved Munch-museet og Tøyen da. Ja, det er rett. Dette her er veien der biler kan kjøre. Jeg kan kjøre heller mer på fart her ved da. Og vi ser, der spåner opp Venonat 385. Jeg så ikke den før nå, det så de sikkert før meg. Men det er greit. Vi får ikke noen nicecast eller ingenting på den. Og ja, og det hoppet ut til og med. Nå er det litt mørkt her, vi kan ta og skru opp litt lys her, sånn at det ser litt bedre her. Slik. Vi kan også like godt bare stoppe her. Slipper jeg å kjøre hele tiden. Skal vi ta og prøve en ny skruball. Åh, nok en gang. Kom igjen. Der ja, der traff jeg den til slutt. 1, 2 3. Yes! Nå fikk jeg den også, det er veldig bra. Føler litt at det er litt sånn, man har ikke så veldig mye snakket akkurat nå. Jeg har vært veldig sliten i det siste. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har bare vært sliten. Men det er, jeg må si sånn at det er deilig å komme seg ut. Det er det. Da har vi en som satt en lør der borte. Ta og kjøre videre. Viktig å ha ordentlig beingrep på denne Ninebotten da. En Krabby i 495. Får nok en gang ikke en nicecast eller noe sånt. Skal vi se. Og den hopper ut, ja. Ok, den hopper ut. Vi prøver en gang til. Ikke noe... Ja, hva skjer med at jeg ikke får noe bonus i dag da? Synes det er rart det. Veldig rart. Men, der fikk jeg den til slutt da. Det er i hvert fall det positive. 210 XP hvis jeg så riktig. Denne tror jeg ikke treffer. Niks. For langt unna. Er det sirkus her? Jeg tror det er en eller annen sirkus her. Jeg vet ikke hvordan sirkus det er her, men det er et eller annet er det. Jeg skal klare å komme oss over veien her da. Kjøre litt saktere, for der kommer en bil ganske stor fart. Så vi skal høyre og venstretitting, veldig viktig. Her er det et eller annet sirkusgreier. Ja, det er sirkus. Det må være, ja. Eller radio her. Sirkus, vet du. Sirkus er veldig mange år siden jeg har vært på. Jeg kan ikke huske, jeg kan si det sånn at jeg kan ikke huske når jeg var på sirkus sist gang. Det er alt for lenge siden. Men sirkus er kanskje litt spennende også. Jeg tror jeg driver over. Jeg tror ikke jeg er 100% åpent. Nå blåser det veldig her. Gadder litt pokeball. Vi fikk 2 vanlige pokeballer. Noe som er bra det. Ok, da er vi tilbake etter og snakket i telefon. Jeg skulle egentlig trykke på den pokstopperen, men kom borti en Drowzee i stedet for, som var i 501 da. Og kom igjen. Der da. Men skal vi se. 2, 3. Ja. Nei, 3. Nå var 4. Jeg telte helt feil. Jeg trodde at jeg klarte å hoppe over den ene, så jeg fikk den i hvert fall. Det er bra. Så jeg klarer å nå å snurre på den her da. Da får man Maxil og Berry, og så klart nok en gang Pokeball da. Som mange vet da, så var dette her et spawn for Pikachu før. Det er sikkert ikke så veldig mye av Pikachu på Tøyen lenger, men derfor er jeg her for å finne ut av om det er fortsatt noe å få her, om det er noe spennende hitter, så er det ikke noe veldig spennende. Det er også veldig mye Exeggcute-egg her, men jeg har ikke sett noe hit enda i hvert fall. Bellspetten kan være inne her på det der, inne på sine, jeg vet ikke hva det heter. Husker ikke et navn på det. Men vi kan ta og gaddere de 2 popstoppene her, en til høyre og en til venstre. Begynner med høyre da. Og i høyre er det bildet sånn at 2 berry, 1 pokeball. Ok. Der kom Bellspetten, vet du. Dette liker vi. La oss bare stoppe opp akkurat her for å ta Bellspetten i 75. Ja, 75 var ikke så veldig mye det da. Men det funker. Great kast. Det er greit. Great kast er greit. Og nå var det veldig mørkt der igjen. Vi fikk den. Hvor mye XP får vi? Det er spørsmålet. Man får så mye som 160 XP. Rekker jeg den her? Jeg tror at jeg må kjøre litt lenger for å treffe den da. Nå gikk jeg glipp av det pokstoppet der da. Nå snur jeg. Fordi pokstopp. Det er kjekt da. Nei, det tar heller den vi. Vi tar den først. Dette er en Clefairy i 700. Wow! Det er rød sirkel også da. Så det er ganske... tror jeg ikke kommer til å treffe, eller fange da, fordi med min uflaks så pleier jeg oftest ikke klare å ta den, men, what? Først, nice! Jeg fikk det, det var en Clefairy i 700 og et eller annet jeg ikke fikk med meg, det er ganske høyt, nå krasjet spillet mitt, en eller annen grunn. Nå kommer vi opp til Tøyen da, Tøyebadet, der badet jeg veldig mye før, når jeg var mindre, skal vi si på den måten. Nei, jeg tenker da å avslutte denne her episoden for i dag. Som du så var ikke det her et Pikachu-spot da, eller spawn. Så da vet dere det. Jeg håper dere i hvert fall likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe å lure på, eller ja, tips og råd for den skyld. Eller hva du føler for det. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av Linseluser, så snakkes vi ut i en ny video. Ha det bra!